Ja, så til et begrep som brukes en del i kjemi. Det er ikke tatt opp i boka, men jeg syns at det er viktig å få det med. Og det er begrepet elektronegativitet. Elektronegativitet dreier seg om hvor mye atomer trekker på elektroner. Det vil være stor forskjell på hvor mye forskjellige atomer trekker på elektroner. Begrepet ble oppfunnet av en amerikansk kjemiker som het Linus Pauling. Du ser han her, et ganske artig bilde, og derfor jeg tok det med. Atomer med stor elektronegativitet trekker mye på elektroner. Og han Pauling oppdaga at fluor trakk mest av alle atomer på elektroner, og han ga det da en elektronegativitetsverdi på 4,0. Som du ser her borte. Fluor står ganske langt til høyre i periodesystemet og trekker derfor mye på elektroner. Det elektronskallet til fluor er jo nesten helt fullt. Det har 7 elektroner, og det trenger 8. Så derfor vil fluor trekke veldig mye på elektronene til andre stoffer. Andre stoffer, andre atomer, trekker mindre på elektroner. F.eks. hydrogen, som står her borte, har en elektronegativitetsverdi på 2,1. Det vil si at det trekker veldig lite på elektronene i forhold til fluor. Så hvis fluor og hydrogen skulle slå seg sammen, og det har vi jo sett eksempler på tidligere her, så vil elektronene trekkes mot fluor og bort fra hydrogen, og vi får ei ionebinding. Oksygen, et annet vanlig stoff, har en elektronegativitet på 3,5. Og igjen, hvis det da, og det trekker da altså mye på elektroner, så hvis det da slår seg sammen med hydrogen, så vil oksygenet nesten trekke de elektronene bort fra hydrogenet, og man får ei polarbinding. Så elektronegativitet kan da brukes til å forklare når det oppstår ionebindinger, og når det oppstår elektronparbindinger. Fluor og hydrogen. Ja, da vil fluor trekke så mye på elektronene at de trekker elektronene helt til seg, og vi får ei ionebinding. Oksygen og hydrogen, ok. Hvis man tar de to, får dem sammen til vann, så vil oksygenet trekke mye på elektronene, men ikke så mye at de blir trukket helt bort fra hydrogen, og vi får ei polar kovalent binding. Karbon er et annet vanlig stoff som man tar mye om i ungdomsskolen. Har en elektronegativitet på 2,5. Og det er jo nesten det samme som hydrogen har, så mellom hydrogen og karbon. Hydrogen har da 2,1, karbon har 2,5. Hvis det oppstår bindinger mellom de to, så vil elektronparene bli delt. Man får ei elektronparbinding, altså ei rein elektronparbinding, ikke ei polar kovalent binding. De stoffene som har lavest elektronegativitet, det er også de stoffene som lettest gir fra seg elektroner. Så begrepet elektronegativitet er ganske viktig for å forstå hva slags type binding man kan få når atomer slår seg sammen. Og det kan være til god hjelp når du skal se på hvor elektronene er hen i forhold til de to atomene. Er elektronegativiteten omtrent lik, så vil elektronene være delt. Er det stor forskjell på elektronegativitet, så vil det som trekker mest på elektronene, trekke elektronene helt bort fra det andre stoffet. Og du får ionebinding. Og ei polar kovalent binding, det får du hvis det er sånn middels stor forskjell i elektronegativitet mellom de to stoffene som er med i molekylet. Ok, vi skal da se på sammenheng mellom elektronegativitet og hvilken type binding vi får i et molekyl. Hvis det er stor forskjell i elektronegativitet, så får vi ionebinding. Hvis forskjellen i elektronegativitet mellom de to atomene er større enn 1,9, så vil det bli ei ionebinding.
Det får vi I natriumklorid. Når natrium slår seg sammen med klor, så gjør natrium fra seg et elektron, og klor tar imot det samme elektronet. Natrium blir da pluss et Na pluss ion, klor blir minus et Cl minus ion, og forskjellen I elektronegativitet ganske stor. Klor har en elektronegativitet på 3,0, natrium har en elektronegativitet på 0,9, og forskjellen da 2,1. Så her vil det bli en ionbinding. Hvis det middels stor forskjell I elektronegativitet mellom de atomene som med I bindinga, så vil vi få en polar kovalent binding, altså en mellomting mellom en elektronpåbinding og en ionbinding. Og det som skjer I vannmolekylet. Her har to hydrogenatomer slått seg sammen med et oksygenatom, og deler da på elektronene. Men oksygen har en elektronegativitet på 3,5, hydrogen har en elektronegativitet på 2,1, og forskjellen blir da 1,4. Så det sånn middelstor forskjell. Oksygen vil da trekke mye mer på elektronparene enn hydrogen gjør, sånn at elektronparene til hydrogen blir trekt nærmere oksygen. Dermed får vi en negativ oksygendel I molekylet og en positiv del der hydrogen står. Molekylet blir da polart. Hvis det ingen forskjell eller liten forskjell I elektronegativitet, så vil vi få elektronparbinding. Eller hvis det metallet det snakker om, så får vi da en metallbinding. Og det en av forskjellene fra 0,0 til 0,5. Eksempelet her, som tatt med, metan CH4, som består av et karbonatom og fire hydrogenatomer. Både karbon og hydrogen får oppfylt sine skall. Karbon får 8 elektroner, hydrogen 2, og de har da elgassstruktur. Forskjellen I elektronegativitet liten. Karbon har 2,5, hydrogen har 2,1, forskjellen 0,4, og vi får en ren elektronparbinding. Elektronene ligger ikke nærmere karbon enn hydrogen, men de likt fordelt og surrer rundt begge kjernene. I bindingene. Så det da sammenhengen mellom elektronegativitet og hvilken type binding vi kan forvente å få I et molekyl.